Helvetes brytninger. Hva? Hva faen glod du på? Har du kaktus i trynet, El? Svar da din lille sag. A-S-A-P. Hæ? Hva? Helvete, jeg har skått deg. Den dagen Gud skapte verden, pisset han på blomstene sine. Uten nåde! Jesus sa, la det bli lys. Da ble det lys. Deretter skapte Gud kuene og sauene. Når dyrene fikk jord i graven, streik de slik. Sitter du der og spionerer? Jævla stalker. Nei, jeg hadde egentlig tenkt å steke en hamburger og ta en kikk på Janice Bålse. Åja! Oh yeah! Det er lurt å løpe så fort. Katt. Come on, niggas! Oh, yeah! Ja, student. Har dere noen tenner som skal hugges av? Vel? Nei. Jeg har gebiss. Oh, yeah! Jeg lå i badekarret med Adolf Hitler. El? Vil du ha sjokolade? Nei! Prøv faktisk å slanke meg. Amina, la ikke mennesket få fred. Åja, mamma! Mamma! Torpedo, hjelp meg! Får jeg sikkert anmerkning. Jais. Takk så digg livet hadde vært uten deg da. Ja! Blir dere våt av analsex i dusjen? Snakker du til meg? Egentlig ikke. Din lille drikke. Les Mungo Gnom baklengs. Og pluss to er lik fire. Ja. Sinnere, og skikkerid. Hvorfor skal det regne så jævlekt? Du vet når det regner? Vokter ikke på tetene? Det er jo bare Emilie som gjelder. Helvete strittunge. Jeg skulle brent deg i peisen. Herregud! Hva i helvete? Snakk om Gud på den måten. Skål! Helvete, jeg fant en råtte! Faen, jeg hater råtte! Helvete, er det en råtte? Ja, men får den ikke, min! Åh, kan jeg få holde? Vær så snill! Skal du liksom holde denne? Du er altfor stygg jo, for helvete! Men herregud, du... Skål! Æsj! Lol! Se! Skikkelig alt! Hva i helvete? Delta, ta meg i rullings der oppe! Jeg bryr meg minimalt jævla pedofile gubbe! Helvete! Kan du gå? Kompisene mine kommer! For jeg flyr! Tenk så kleint har det vært! Om jeg hadde blitt sett sammen med dere! Helvete! Tape! Fish! Ikke glem at vi skal drite god konkurranse i morgen da! Bitch! Gå før jeg gjør om til Amine! Ok, vi snakkes. Det som gjelder nå er business. Du skaff meg... Åse. Barn, og så får du lov å se på tidsvannet. Deal. Jo, hovis!
Skal jeg synge en sang for deg, Gud? Nei, jeg vil leve. You want it back, yes I wanna do. I wanna grow my dick. Alle døde, lass. Takk for at du så på. Eller ikke. Det vet jeg ikke. Bindestrek punktum bindestrek. Husk å kommentere, trykke like og subscribe. Ha det.